Hei, da er du også ned. Velkommen til Evje skole igjen. Takk for det. Det var ikke vært. Vi skal nå få høre Torgrim Dorsnes, som skal fortelle ifra krigen. Torgrim kjenner jeg veldig godt. For mange, mange år siden så begynte jeg som lærer her på Evje. Og da var han rektor her. Og så har han vært skolesjef i kommunen, og så har han vært lærer her, og han har vært lærer i Oslo for mange år siden. Nå er han pensjonist, men han husker fryktelig godt. Og i 1940-1945, da var Dorsnes aktiv i motstandsbevegelsen under krigen. Og det synes jeg er viktig at vi også får høre noe om. Og det har han sagt at han skal fortelle om. Og det er jo flott at vi kan få høre det med her på skolen, ikke sant? Jeg gleder meg veldig til at han skal fortelle. Jeg blir ikke inne hele tiden, men jeg har ikke lyst til å høre noe. Men jeg må ta, det er noe annet jeg må gjøre. Så hvis jeg forsvinner, så er det fordi jeg må noe annet. Det er ikke fordi jeg ikke vil høre på det lenger, Dorsnes. Men velkommen er du. Takk for det. Og dette er 7A og 7B. Jeg må bare si at jeg er veldig nervøs. Er du det? For, ja, om jeg er ferdig. Om jeg er ferdig tar til eller ikke, men om ferdig står til. Jeg tror jo at det nesten tar du. Ja. Vær så god. Ja. Men det var bare på begynt. Men jeg vet ikke om jeg kan ta utgangspunkt i det at det er vel alle sammen nå litt redde for at det skal bryte ut en krig. I alle fall snakker folk om det. Er opptaken av det. Og det plager også vel alle sammen. Så hopper jeg tilbake til 8. april 1940. Da var det en veldig kritisk stemning rundt forbi. Norge hadde greid å balansere nøytralt gjennom lange deler av krigen, men så var det tegn som tyder på at noe kunne skje. Og noe skjedde sent på kvelden 8. april. Et tysk skip ble torpedert av en polsk ubåt utenfor Lillesand. Og de fikk berget i land, men ryktene spredde seg om at det var soldater og det var hester ombord på skipet. Og det tydde jo på at noe var i vente. Vel, jeg gikk på gymnasiet da i 9. klasse, skulle ta eksamen, og jeg hadde bestemt meg for å være hjemme dagen etter for å ni pugg på matematikk. Så jeg hadde ikke tenkt å gå på skolen. Og jeg sa til mamma at hun skulle ikke vekke meg. Men det gjorde hun klokka 6 om morgenen. Da kom det gjennom radioen. Det var full krig. Tyskerne var gått i land mange plasser langs kysten, blant annet i Kristiansand. Og da kom jeg meg jo selvsagt opp av dyna og ned på skolen. Og der måtte da rektor bare underrette elevene. Dette var jo skole med elever langveis, så de måtte sendes hjem. Og så var det veldig spennende utover dagen. Det ble ventet at det skulle komme kunngjøringer i radio om hva som skjedde. Men så kom det bare sånn veldig alvorstung musikk. Og så kom det en kort beskjed, måtte vente noe til. Så det var bare rykt og sånn som verserte. Men nå kjenner de jo stort sett til hvor raskt tyskerne tok Kristiansand og tok seg oppover.
Så jeg skal ikke komme noe særlig inn på det, men da må vi gå fram. Ja, det ble nok så fort klart at det var utrygt å være i bygda nede der jeg bodde. Så allerede 9. april så var det ingen som lå nede i bygda lenger. Det var flyttet ut og mye oppe ved Dorsvannsdalen. Og det ble vist, jeg tror det var slik på evig òg, at folk ikke tok sjansen på å ligge hjemme, for det kunne jo bli kamphandlinger opp igjennom. Og ja, men hva skal jeg nå ja, det var denne vi ville komme inn på. Jeg kan håpe over det. Andre, vi så jo det at det ble laget veisperringer omtrent arsenalet ut med Kjetså. Skogen felt på kryss og tvers over. Og da kom selvsagt ryktene ut om at det skulle bli kamphandlinger. Sånn at folk måtte rymme unna. Men jeg lå som sagt i skolehuset oppe på Kallovn, men krettøret, det måtte stelles. Så om morgenen 9. april var jeg og søsteren min nede for å mulke kynene, og var i fjoset. Og da vi kom ned der, da kom doktor Kiel forbi og sa at det var overhengende fare for luftangrep. Men vi måtte få gjort unna det. Og mens vi var der inne i fjøset, så gikk luftvernsirena på Evjemoen. Og vi sprang ut, og søsteren min og de bøtte halvfull av melk i neven. Og vi kom ut på, ja, jeg må kanskje fortelle hvor jeg bor. Ja, de vet hvor gamle heimen er. Så er det et lite småbruk jeg bodde der, og det er rett ovenfor den delen av Evjemoen som ble bomba. Så da jeg kom ut på tunet og sprang over jorden mot skogen, så kom det 3 tyske fly i låghøgde. De kom ut Dorsvannsdalen, styrte rett på Evjemoen, og da hadde de sløpt bomben. De kunne med høyre visslinger, og vi kunne ikke se dem, men vi hørte de vissla, og like etterpå så smalte bort på moen. Og da sette Anna ned mjølkebytta og sprang uten den. Men jeg ble litt nysgjerrig, så jeg tok meg opp i den knausen som heter Erdalsknuten. Der er en liten glove der jeg lå i godt verna, og jeg så innover hele Evjemoen, og fikk jo, skal vi si, orkesterplass til det hele. Dette er andre enden av Hundnesbrua som du ikke kjenner til. Det er andre enden av Hundnesbrua, ikke sant? Av Hundnesbrua. Den Altså Erdalsknuten, men bare forklare. Ja, ja. Men de vet den campingplassen. Der er en knuse. Nå ser det nesten ikke at det er fjell, for det er så skogkledd. Den tiden var en helt snau. Ja, hvor skal jeg nå komme inn i en jøv? Og der var systemet, det var 6 tyske fly. Og de opererte 3 og 3 sammen. Og etter de hadde da sleppt bombelasta og passert Evjemoen bak Steinskjell, så dreide de nordover og opp. Jeg vet ikke hvor langt, men og så innover heian her igjen, over til Dorsvannsdalen og ut på nytt tokt.
Och så det kom också tätt på varandra. Och då tror jag vi uttryckte det så att den dagen såg jag två under. Det ena var, ja, jag må ju då nämna innan på Evgemon, både för Stenskjell och nerför Dövledes gått mot flyan, så det var mycket som skedde där. Men framför den överste stod, ja, på kvära brackon, där var ett sånt stort underjordisk urinal med ett cementtak över. Selvfølgelig ikke bombesikkert, men bæren ingenting. Og der så jeg at en masse rekrutter hadde søkt ly der. Det kunne vel være en 30-40 stykker. Men det var en veldig utrygg plass, og etter at en bombeladning hadde eksplodert, kunne jeg se de kikke opp med sjanse for om de kunne forrymt til skogs. Men før de råk så langt, så var neste ladning på vei, og det var ned igjen. Så ble det en litt lengre opphold enn den vanlige, og da fikk de rymt ut alle sammen. Og neste bombelast traff. Og en annen under, det var mange av soldaterne, de hadde søkt ned i skråningen mot elva. Der var de trygge fra bombesplinterne. Og det lå fullt av folk hele regna oppover langs åna. Og da kom plutselig, der er jeg ikke sikker på om det var to eller tre tyske fly, jeg tror vel det bare var to, som kom lågt oppover åna. Jeg så inn i kokpitten når de passerte det oppe. Og de pepret hele regna med maskingevær. Jeg kunne se sandspruten stå ettersom de for oppover. Og jeg rekna med at det der måtte være mange som var fallende eller såret. Og det viste seg altså at ikke en omkom på Evgemon under alt det. Det er helt ufattelig. Og så, vi kan jo ikke være for lenge med alt sammen. Jeg vil bare si at den stillheten der ble etter at flyene var dratt, det er den uhyggeligste stillheten jeg har opplevd. Ja, så gjeng med litt tyskerne, de gikk jo da fort fram og det var 11. april den bombingen var, og jeg tror 13. april rykket det inn på Evgemon, hvis jeg ikke minnes feil. Men det var da en slags forhandling i gang, og det var en demarkasjonsline mellom styrkene oppe mot Sørtveit. Så tyskerne skulle holde seg under den, og det, men de lå jo der og ventet på hverandre. Der er forresten Sigmund, jeg visste ikke av det før nå, men det er ennå et maskingeværreis som var bygd i den linja i skogen der oppe. Og jeg tror det ville være en idé at det ble tatt vare på, at det ble sett opp. Helst jeg tror jeg det er det eneste minnet en har om det. Men som det
då känner till, så blev det kapitulation. De norska styrkan övergav sig. Och det man ju säger var en välsignelse, för motstånd ville bara ha blivit mer blodsutgytelse. Det är någon som syns det var ille att Norge blev tatt så fort. Men de ska tänka på att i begynnelsen av maj, eller var slutet av april, gick tyska styrkor in över Nederland och Belgien mot Frankrike. Och för en månad var gott var alla de länderna hade de kapitulerat. Och där kom icke angreppet oväntat. Alla visste det måtte komma där, och det hade haft ett halvt år att förbereda sig. Men det var nog ett sidesprang. Men så blev det ju då och kom igång med hverdagen, det hade väl varit inne på. Det blev ett helt annat liv med rationering och sånt. Men det var otroligt hur folk fick det till att sviva. Jag tror att jag ska kanske ta så mycket om det. Det är väl mer intresse av motstånden. Och det jag vet inte riktigt hur jag ska få det till, men jag tror jag vill pröva. För det kan vara nog så förvirrande med det med motståndsgruppen här och ett krit. Här har du krit, ja. Dette ble et eksperiment jeg ikke visste flere til, men det er en norsk komponist som har skildret motstandsrørsla. Og dere lærere kjenner vel kjempevise slotten. Og den til utgangspunkt er en liten, bitteliten spinkelmelodi, er det ikke så? Eller tema, som da blir bygd ut og gjenter seg her. Sterkare och sterkare intill det blir en väldig foss. Visst ändå. Tänk då begynnelsen som utvider sig. Men är det nog som halter här? Egentligen var det en massa. Ja, sån små uppkommor där det begynte att ske något. Det visste faktiskt inte om varandra, eller bara delvis. Och det opererade inte som någon enhet. Senare så blev det mer samordna om effekten vi kallade Milorg. Men i begynnelsen av krigen var det ikke noe samlet Milorg. Men det var flere sånne som faktisk ikke, kanskje ikke visste om hverandre. Hvis vi heller også her på Sørlandet og i nærheten, så kan vi ta, jeg så det hadde ikke han her, men det har kanskje lese en Oluf Redd Olsen. Det var fra Kompani Linge. Han stod ikke under norsk kommando, men under engelsk kommando. Han landet i fallskjerm i Birkenes og etablerte, skal vi si, en etterretnings- og motstandsbevegelse. Og på samme måte hadde vi
I Vest-Agder, der kan jeg jo nevne, og nå forsvant Kjell Starheim, han som stal Galtesson. Han var jo, stod jo under engelsk kommando, og den organisasjonen han opprettet stod under engelsk kommando. Men selvsagt måtte begge de to, de måtte ha hjelp av lokale folk. Og det var svært mange i Birkenes som ble arrestert i forbindelse med Redd Olsen. Og i Vest-Agder var det Paul Eiken som hadde hjulpet til å skjule Starheims tropper. Han mistet livet på arkivet. Men så var jeg jo nevnt det som berører her i Evje, det var to, skal vi si, motstandsgrupper som kanskje ante om hverandre, men egentlig ikke visste om hverandre, som da ble rullet opp nok så samtidig. Det første var vel i høsten 1942 de begynte. Og begynnelsen av 43 så var det den Laudalsgruppa. Det var to forskjellige grupper. Den første gruppa, den tror jeg ble tatt før de var kommet egentlig særlig i gang. De hadde organisert seg. Men jeg tror ikke de var kommet særlig i gang før de ble tatt. Når det gjaldt Laudalsgruppa, var den var jo bygd opp. Det var faktisk en hær som ble sett opp. Major Laudal, han hadde vært sjef på befalsskolen, og han hadde jo et nett av underoffiserer rundt på bygdene, og det var i ren militær oppsetning der de bygde på at de hadde med hadde utført militærtjenester, så de kunne settes i gang. Og der ble bygd opp veldig omfattende, for de levde i den trua at det skulle komme en invasjon fra England nok så fort. Så kom det ingen invasjon fra England, og da må sånt sprekke. Og det ble jo da, hvis vi legger sammen, det er en veldig opprulling, og over 30 her fra Evje ble arrestert, og de fleste endte i konsentrasjonsleir, og mange av de kom ikke tilbake. Men de i Namland kan de lese på mine støtter. Jeg vet ikke om de stopper der, så kan de spørre hvis det er nok. Ja, det er fryktelig vanskelig å få forklart. Jeg tror nesten det må oppleves. Altså, vi lever i det vi kaller en rettsstat. Vi synes vi heter rettsvern. Nå var alt det borte. Og
Vi kan jo da si at den, det som skulle påtvinge oss med nazismen, det var jo da forferdelig. Og du var inne, skal vi si, det var jo slik du måtte være redd for å snakke. Du kunne bli tatt for den minste ting. Så det var en veldig, veldig påkjenning slik. Ja, det var en til. Hva jeg var mest redd for? Ja, det er vanskelig å si. Jeg var redd for mye. Det kom an på. Kanskje vi kan komme inn på det senere. Men nå... Var du i Oslo på en fangeleir eller noe lignende? Jeg var der. Vi kommer inn på det senere. Ja, det var jeg. Ja, men det kommer jeg jo litt senere. Ja, da kjører vi fort frem, og da kan vi kjøre frem til 1944, begynnelsen av 1944. Eller vil jeg si, jeg metterer noe ut i desember 1943. Da landet det tre lingesoldater oppe i heietraktene mellom Åseral og Setesdal. Og med det oppdraget å organisere en motstandsgruppe som heter Sandpiper. De hadde da fått kontakt med folk i Lognavansbygda i Åseral. Og de skulle jo da få bygd opp videre i Aust-Agder. Og ja, jeg får presentere de tre karene. Det var Jens Ropstad, det vil si da visste vi bare, han kalte han bare Jon. Og en Jakob Eikanger og Arthur Fosse. Og de fikk da straks etablert en gruppe i Lognavatn, og så tok de kontakt med Magnus Uleberg. Det var bestekameraten min, han var befalsutdannet. Sånn han seg forresten lærer her, han ikke det? Inge. Stemmer det? Inge Thorald? Ja. Er sønn til han Martin Uleberg? Det var far hans. Og han spurte meg da om jeg ville være med. Og det ville jeg. Og det første, da ble det et møte inn på heia mellom Åseral og Evjohunnes med Gyvatn på en støyl der. Og til å begynne med, ja, vi ble jo da sett inn i oppdraget, gjort oppmerksom på hva som ville skje hvis det gikk galt, og måtte jo da bli noe frivillig. Det gjorde vi til å begynne med. Det var jo da Magnus som ble sjef for gruppa som ble jeg med. Så var det Konrad Evensen, Osmund Dåsvann i første omgang. Og det som da først måtte gjøres, det var å opprette forbindelse tvers over dalføret til Aust-Agder, der de skulle bygge opp egentlig en organisasjon for seg selv.
Så mitt oppdrag der, det var mye kurertjeneste mellom Lognavatn og Mjåland på den andre siden. Og vi må gå veldig fort frem her, ja, for sånn som situasjonen var da, så var det to muligheter for aksjon. Enten ville det komme en alliert invasjon her i landet, da ville oppgaven for gruppa være å støtte den. Det andre var at invasjonen ville komme på franske kysten. Det visste jeg han gjorde. Og da ble oppgaven merkelig nok den å hindre tyskerne i å komme ut av landet. I Norge stod jo da 300 000 elitesoldater som var trekt ned gjennom Finland. Og det gjaldt å hindre at de kom ned på kontinentet til unnsetning der. Så ble det jo da etter hvert nødvendig å få våpen og utstyr, og det ble nødvendig å få disponert en lastebil, og slik ble Halvor Moi med. På inni Åseralsheian tok de imot våpen og utstyr med flyslepp, og det ble da for, og det ble vår gruppe med på å hente det i Lognavatn og forkjørte videre til forskjellige bestemmelsesdager. Det er jo litt stort, men jeg må ta meg litt tid. Vi fikk jo da et våpen- og utstyrslager her. Og det ble plassert i Urdalen inn forbi farme Hunnes kyrke. Og da kom Arnold Josland med i gruppa, for han snekra i kiste som ble plassert i en ur. Det var vanskelig å finne noe, men for så vidt lett tilgjengelig når han visste om det. Og så ble Harald Far engasjert, for han måtte køre utstyret. Det var jo ikke bilvei fram da, inn. Og det som kom av utstyr der, det var jo da såkalte stengun, sånn ganske enkle maskinpistoler. Et brenngun maskingevær og en masse sprengstoff og detonerende lunte og tennanordninger for å lage bombe. Altså rent sabotasjemateriell. Jeg fenger med det, ja. Ja, der i Aust-Agder, det var Jakob Eikanger som tok seg av det, der gikk det utviklingen veldig raskt. Med Østerudan på Risdal ble det en veldig aktivitet der borte. Og de skulle jo da stå på egne bein. Og de måtte da ha egen radiosender. For skjøt inn at til å begynne med, så hadde de ingen radiosender i Aust-Agder, bare i Vest-Agder i Åseralsheian.
så jeg hadde en god del skytteltrafikk som kurer i forbindelse med det. Men jeg kan fortelle om da radiosenderen til Rysdal ble fraktet gjennom Evje sentrum. Det kom på en veldig god tid, for det var veldig mye tyskere i området der borte, for på den tiden hadde en hel del rymt i skogs av de som frykta, som var i arbeidstjenester, og det var snakk om at de skulle settes inn på tysk side. De rymte til skogs, og det var fullt av tyskere i området som jakta på dem. Så det var veldig risikabelt. Og senderen, den var droppet og kommet ned i Åseral, og han skulle over til Rysdal i Mykland og gjennom Evje. Og da var det på den tida sånn skjerpet beredskap, holdt jeg på å si. Der var kontroll både med Evjebrua og Arendalskrysset. Hver eneste bil ble gjennomsøkt. Så da var det umulig å kjøre gjennom. Så kom det en periode der jeg letta litt på det. Det var bare en tropp, og den kontrollerte vekselsvis med brua og Arendalskrysset. Mens de bevegde seg fra den ene plassen til den andre, var det ingen kontroll, og bilene kjørte gjennom. Det gjaldt da å få utnyttet den. Og der hadde jeg en signaloppgave her i Evje sentrum. De hadde sikkerhetsforanstaltninger hele veien de skulle kjøre. Siste post, det var bort på den fjellknausen på andre siden av brua. Der var Harald Far plassert. Han kunne da se inn i Evje sentrum. Han skal det vel ut? Ja. Ja, vil ikke ha en pause nå, så skal vi ha det. Ja, dette ble jo veldig stått, og han sa skjemmest. Nei. Men ta nå en pause. Ja, vi kan godt gjøre det, så bare gå rolig. Da tror jeg vi er klar til en nyhet. Ja vel, vi får vel prøve å få denne senderen gjennom Evje. Det tror jeg var lurt, å gjøre ferdig det. Men jeg gikk litt for flett inn litt, vi hadde jo dette med våpentransporter som gikk gjennom her. Og det ble kamuflert enkelt på den måten. Det ble hogget veldig mye ved i Fiskardalen. Og det var bare å stjele litt ved og legge opp på våpnene, så så det ut som et velas. Og det var noe av det samme med denne senderen. Det var litt ved som var lagt opp på. Men så skulle det røve med to lingekarer som var droppet ned der, og som skulle arbeide der øst, som aldri hadde sett en tysker før. Vel, vi var jo kommet til det var lagt opp en rute med vakthold. Jeg kan ikke gå inn på alt det, men det ble fyd nøye. Etter utgangspunkt da i den fjellknausen der med brua, der Harald Far var, og jeg skulle da passe på tidspunktet. De måtte starte opp bort på Berkelandssida for å kjøre gjennom uten å bli kontrollert. Så jeg hadde en sånn kontrollarbeid i forsyningsnemnda, så jeg hadde lov til å sykle rundt hvor mye hvor jeg ville. Så jeg skulle holde meg syklende på veien der, og da kunne jeg jo se når de
vaktpostene begynte å flytte seg. Og når det var ti, jeg hadde sixpence, og når det var ti for å starte opp, så skulle jeg snu sixpence. det var jo for så vidt enkelt og greit, og vi hadde jo timet dette her veldig nøye. Og jeg begynte syklinga, men jeg vengte hua, ingenting skjedde. Vel, dette her gjentok seg gang etter gang, og det drog ut. Og da er jeg redd, nå har noe gjenge galt. Det hadde det ikke, men jeg kan komme tilbake til det senere. Så endelig så gikk det som smurt. Jeg snudde skjermen, bilen kjørte greit igjennom. Men så var det forsinkelsen. Det var da de kom ut forbi Ytre Dåsvann, så ble det plutselig stoppet av en gjeng tyskere. Og da tenkte de nå 101 ute. Og jeg trodde at Vålingekarene begynte å famlete pistolene sine. Heldigvis så viste det seg at tyskerne, de hadde vært på Dåsvann for å hente poteter. Og så hadde de fengt trøbbel med bilen, så de trong hjelp til å få komme i gang igjen. Og det fikk de. Så det er den slags små helse. Ja. Vel, så var vi vel da ferdig med den. Og må jeg da rase fort fram. For det gikk jo da galt der Østfyrestall og Ristall og sånn opprullinga begynte. Og jeg kjente jo at det begynte å brenne under beina, det er ikke så det hette. Og så ble Magnus Uleberg, så ble han arrestert. Og da ble det glohett. Så jeg tenkte nå får jeg komme meg i dekning, som det hette da. Så det tror jeg var det 6. eller 7. november. Etter kveldsmatt og gikk jeg hjemme, så hadde jeg ikke tenkt å komme hjemme. Det gjorde jeg for så vidt heller ikke. Men på en annen måte. Men først ville jeg ned om hybelen til Magnus og fjerne noen farlige ting som lå oppbevart der. Og dette var mørke kvelden. Egentlig så skulle jeg ha gjeng gjennom skogen, men det var ikke noe byggefelt da. Det var bare skog. Men det var temmelig vanskelig. Å bruke lukt ville være livsfarlig. Så jeg tenkte for bare gå strake veien. Og det gjorde jeg. Og jeg nærmet meg da, de vet hvor hjelpefengselet er. Til, ja, det er veien til opp. Og da jeg kom ned der, så så jeg det sto en bil parkert til venstre. Så tenkte jeg, nå er det et eller annet. Men de hadde jo da oppdaget meg, og så det var egentlig bare det å gå rett på, og tro at dette ville gå godt. Og det gjorde det ikke. Plutselig, ja, bilen stod med slukt lys. Plutselig ble lyktene settet på, og da byksa ut tre menner, og på et øyeblikk hadde jeg to pistoler i magen og en i ryggen. Og øyeblikkelig hendene på ryggen og lenka. Og så ble jeg puttet inn på en celle på hjelpefengselet.
det skulle vi gjøre. Det var tre gestapister. Dessuten var lensmannen med. Han var kommandert ut. Men herfra da skjøt inn litt hvor nede jeg var på å unnslippe. For gestapisterne hadde kommet til lensmannen og skulle ha tak i meg, og det var jo hans plikt. Det var ikke til å unngå det. Men han var veldig kvikk i hovedet. Den kvelden var det sånn bastovekveld ut på Kjetsa, der vi brukte, og brukte svært ofte å være der. Og den kvelden var det ikke, og det visste han. Så han, ja, så vidt jeg vet, så er han i bastova på Kjetsa. Og følgen var at de drog og omringet bastova på Kjetsa og lagde et voldsomt oppstyr på Kjetsa. Og som antatt, så ringet de fra Kjetsa hjem. Og far fikk beskjeden, da var jeg just gått. Og han sprang da etter for å få vasket meg. Og han var kommet så langt at han så da jeg ble arrestert. Så det var på nippen. Ja, da tenkte jeg som sagt at hun rett minst var ute, men da de kom igjen med den andre arrestanten, så begynte jeg å fatte mot, for han hadde ikke noe med dette å gjøre. Det var Inge Kallhovd. Så vi ble da lempet inn i en bil og kjørt til Kristiansand. Jeg satt med hendene lenket på ryggen med Inge i fanget og en gestapist på hver side. Og der kom jeg ned, og det var jo nok så sent på natta. Det var til kretsfengselet. Jeg trodde det måtte være rettssal der de hadde tatt i bruk, for det var en voldsom mengde fanger som var kommet inn. Det var særlig opp fra Ristdal og Fyrstøla og sånt. Det måtte være en 40-50 på den der salen. Og ja, jeg var jo da sånn, hadde fattet litt håp igjen. Men så om morgenen så ble jeg hentet opp til arkivet før vi hadde etet. Og da ble det en helt annen dans. Vet ikke, skal jeg komme inn på det også? Det må du komme inn på. Ja. Det begynte oppe på Kerners kontor. Der måtte jeg først, ja, jeg hadde jo da hendene lenket på ryggen. Og der begynte jo da forhøre med Kerner midt imot. Og en annen gestapist bak, og det var jo da slag med flat håndevøyre og alt i et. Så det var ikke så godt å holde tråden. Men de hadde dårlig tid, og et ikke så lang tid så pekte Gernersson med tommen ned, og så bare ut i heisen og ned, og da hadde jeg ingen god magefølelse. Og det hadde jeg ikke grunn til heller. Han kom ned i, jeg får fortelle om en av metoderne de hadde. Kan jo ikke rekke over alle. Men det ble kalt svingstonger. Og har du sett bilder av deg? Nei, ikke det. Jeg har sett bilder av en del av torturredskapene. Men bare noen få. Jeg er, liksom, jeg er så stiv nå at jeg kan ikke få vist det, men kanskje dette kan hjelpe til. Ja, jeg
jeg vist det inne i bildet når det lenket beina og armene sammen bak. Ja, men den er grei. Du ligger som en gyngestol med, og så med fjes mot en men svingstonga, den var enda verre. Ja vel. Ja, det vil si, det kan vel ikke se noe, jeg måtte ha sett opp og men du måtte sitte ned slik. Reidar, kan du komme? Ja. Er det en som, som viser det? Ja, men da må du sette deg opp på det, så de ser det. Du må sitte si lengst bort. Ja, og så på magen. Nei. Og beina opp her. Ja. Ja, og så trekk deg opp. Nei, beina, sånn ja. Og så til med hendene dine. Den er jo. Kan du få det enda lenger fram? Og så tenker jeg deg det at du har håndjern på der. Har du en pekestokk? Ja, der henger en Sigmund hvis du ikke har bort den. Jeg kunne jo bruke den. Ja. Nå har du jo da håndjern der, ikke sant? Så dette er en sånn arkiv som er også skarp i kantene, metall. Så skulle den, kan du? I skoen? Nei. Å nei. Ja, og så skulle den over her igjen og. Sånn? Ja, der har du det. Der har du det. Og så er du lenket der. Og når du da lå på ryggen, og så de satt på det der og skulle frem og tilbake, så tok det nok så mange. Led. Da satt jeg jo på, altså. Hæ? Ja, da satt jeg jo på beina hans. Altså. Ja, og så samtidig var det slag og spark i ett. Hvor satt jeg henne? Hæ? Satt jeg opp på beina, eller? Nei. På siden? Ja, du kan, ja, ikke satt på, men de skumpa i den. Ja, vi er ikke ferdig ennå. Men kanskje det skjønner systemet, og der hong du da bare etter hånd gjennom. Hele kroppsvekta var på deg. Ja, nå kan du slippe ned igjen. Ja, så var det jo da kryssforhør, og så slag og spennende alt. Og så skulle de jo da var jo formiddagen gjeng, og de skulle selvfølgelig ha matpause. Og da tok de jo bare den der og hengte opp, så og hung og dingla. Der i mellom. Du holdt fangen i lause lufta med han. Så det var jo, jeg vet ikke hvor lenge det var vekk, men det kunne vel være en time tid jeg hadde kvilt før de kom igjen og fortsette. Og da, mens jeg hung sånn, og iblant så fikk jeg en så rein våt eller fuktig sekk rundt anlet og så rett jeg med ståltrå. Og det hadde den effekten, altså når du fikk det her slagene og spennene, så fikk du ikke puste. Og det førte vel til at oksygentilførselen til hjernen den stoppet mer eller mindre,
Og det ble temmelig ørken etter hvert. Så da kvelden kom, det var jo på kvelden, da hadde hun gjennom det hadde glidt og tatt med, jeg stoppet med knokene der. Og det hadde vanskelig for å få av hånd gjennom, selv om de spente deg helt opp. Da tror jeg vi sier det nok med det. Jeg kan fortelle en ganske mye av det jeg så og opplevde på arkivet, men det kan være en smakebit. Vi må gjøre det. Så du noe til Ole Vehus der, eller? Ja. Jeg skal fortelle den. Jeg er den ene som har sett Ole Vehus fra en annen kant enn de andre. Han kom inn på cella en lørdag, da var jeg alene. Og da hadde han med kjøttkake fra mamma. Hun skulle lokke meg med. Hun vet du var godtruen, så hun hadde sendt en pakke både med klær og med kjøttkake. Jo, da han kom med kjøttkaken og sa hvis jeg ville være føyelig, så skulle jeg få kjøttkake. Men han gjorde meg ingenting. Jeg kan jo da skjøte inn, det var jo en påkjenning for hjemme, og spesielt de klærne som var sendt med, de ble litt senere ut på vinteren sendt i retur, og da var jo ikke mamma klar, hun trodde det var de klærne jeg hadde på meg. Da jeg ble tatt, og at det var slutt, ja, det var et lite håp. Men etter en måned på arkivet så bad jeg til Kristiansand. Og da var mot ikke så veldig stort. For jeg rekna med at i forbindelse med denne opprullingen så ville 10 stykker bli tatt ut til skyting. Det var det vanlige med noe sånt. Og jeg og en annen her i Sørfonden fra Kristiansand, vi ble behandlet så helt annerledes under transporten. Det var en stor transport. Det var en masse fanger som skulle inn her helt to. De andre fangene, de ble nok så gemytlig stilt opp i et tog, og først når de var oppstilt, så slapp vi ut, og vi måtte gå med hendene over hovedet. Vi måtte gå med hendene opp sånn, og stille opp fremst i rekka. Og så var det da marsj fra arkivet og ned til jernbanestasjonen. Og det var jo møtt opp, ja, det var så stint av folk. Det var jo mange da som ville se til sine egne. Og ombord i toget så var det i grunnen en ganske fri og lystig stemning mellom de fleste. De gikk nok så fritt omkring, men jeg og Sørfonden ble plassert i vaktkupéen med to sammen med, ja, det var jo alt 8 sitteplasser i den kupéen. Så var det 2 av vaktene som var rundt og så etter de andre i vognene, og de andre 4 satt og passet på oss. Så det var klart at vi skulle, det lovte ikke godt for oss.
Og da vi kom fram til Vestbanestasjonen, så ble de andre hentet med lastebil og opp til Grini. Vi ble bare fortalt at vi skulle en annen plass. Og den andre plassen, det var jo da Møllergata 19, Sonderabteilung. Og på den tida var det bare to veier ut fra Sonderabteilung. Det var konsentrasjonsleir eller henrettelse. Det var ingen som greide å rømme derifra på den tida. Jeg kan jo da nevne at det var såpass strengt at blindtarmsoperasjon, det betydde ikke at du kom på sykehus annet enn mens operasjonen påstod. Like et operasjon tilbake på cella. Og vel, så hvor skal vi jo ta et utsnitt litt om hvordan du var på den der? Ja, det ja. Nå kan jeg ikke måle han, men det var fire mann på en enmannscelle. Og det, når vi lå på madrasse på gulvet, og når de madrassene var lagt ut, så var det ikke plass til stort annet. Men om dagen, da måtte jo madrassen legge sammen og stablet et hjørne, og ulltepp og sånn legges på med militær presisjon, og det var tre dagers vann og brød for å sitte på senga. Og vi skulle jo være totalt isolerte. Jeg hadde et nummer å si navn, det var strengt forbudt. Og hva skal jeg få sagt dette her med få ordet? Ja, lesestoff, det var jo ikke snakk om å få. Bare for ordens skull så spurte jeg om å få Bibel, men det var jo ikke snakk. Ikke noe som helst kontakt i det hele. Mat? Ja, mat, der vil jeg si, jeg kunne egentlig ikke vente det bare. Det med solta, og det var bon mat. Men jeg kan kanskje komme tilbake til det der med maten. Bare en liten raritet til vel litt tid. Vi var inne på dette med vann og brød. Det var tre dagers vann og brød. Det var for en hel rekke forseelser. Jeg kan ikke ta det opp ennå. Sitte på senga, det var en selvmord, var en annen. Men i stedet for middag, så sa vi skulle jo ha hatt vann og brød, men det kom bare vann. Det kom ikke brød. Så vann og brød der, det var bare vann. Og det var merkelig, for det var ikke noen restriksjon på vann. Vi hadde vann nok og kunne drikke det med hele hver tid. Vel, det skulle jo være det som da knekte etter hvert. Når madrassen og sånt var settet sammen,
Jeg måtte jo ha litt motion, så måtte to stykker sitte i en krok, mens de to andre kunne gå fram og tilbake. Så måtte vi skifte på sånn. Lufting, det var bare et kvarter en gang i veka, hvis været var godt. Hvis været var dårlig, så ble det ikke noe, for det tok sånn uendelig tid, for det at ingen måtte se en selv, de andre fangene som var der. Så et lag fra en celle, de måtte springe til luftegarden, og når det var passet avstand igjen, så hadde de neste. Så det var ikke så mye tid en fikk. Men det var mulig på denne korte tida å komme inn på alt der. Jeg vet ikke om noen hadde... Var du gjennom forhør der også? Nei, ikke der. Ikke der. Var ferdig med det. Og i det hele tatt, forhørene foregikk ikke der. De foregikk på Victoria terrasse. Men fangene som ble forhørt på Victoria terrasse, de satt der. Ja. Men før jeg da kom inn til at, inn på at det ble en masse jeg må hoppe over her. Ja, det var som sagt ganske umulig å få greie på hvem som var der og ikke var av fangene. Det var virkelig hermetisk tett. Og du vet, vi fikk lese, men vi hørte jo da på Høgtaleren de tyske nyhetene. Men så var det med forbindelse innen fengselet for å komme inn litt til det, for tross alt så hadde vi forbindelse mellom cellene med morsesignal. Så at og der var jeg så heldig jeg kunne det. Og hvis du skulle komme i fengsel, så må du ha noen små justeringer av morsesignal. Det er jo da lang, kort ly. Det er litt vanskelig å få det å skjelne godt når du ikke har et apparat. Men vi gjorde på den måten at strek, det var et skrap. Det var navnet ditt. Så gjorde du ikke det i veggen? I veggen, ja. Men det var selvfølgelig strengt forbudt. Det var selvfølgelig strengt forbudt, men det var merkelig. Ja da, så jeg hadde forbindelse med cellene over, cellene under og til begge sider. Men det ble jo da mye rykt og sånt som gikk der. Men vi hadde den forbindelsen. Og nei, det tyder jeg fort. Jeg må bare skunne på, bare som et eksempel. Når en forteller derifra, så er det veldig mye humoristisk. For det var det en har å gå på og ta det galgenhumoristiske. Det verre, det bedre. Men virkeligheten var en helt annen. Det var tomt. Og jeg vil da nevne på en kunne få en sånn beskjed en kveld fra cellen under Ivar og Bjørn ble hentet i natt. Vi vet ikke hvor.
Etter krigen på tavla over falne studenter i Oslo fant jeg da navnene Ivar Moum Bjørn Engnes. De var da henrettet uten lov og dom på Akershus tidlig om morgenen, dumpet i Oslofjorden og aldri funnet natt. Det var mye sånt. Ja, skal, vi må ha litt frigjøring også vel. Som sagt, vi hadde ikke noe håp, og det var egentlig nok så sikkert at med en tysk kapitulasjon, den visste vi ville komme, men like sikkert var det at vi ville bli likvidert. Ikke, det var ikke meningen vi skulle slippe ut. Det var i midlertid da lei ut i mai. Dukke minne, ja, dukke som levde da, de minnes vel... Jeg kan ikke minnes. Å nei. Jeg var 3 år da. Ja, det var jo da bare spørsmåltima, og alle visste det. Men spørsmålet var, hvordan vil det gå med oss? Og da var det et skifte. Til vanlig hadde vi SS-soldater som vakt. Og det ble skiftet altså, hvert eneste døgn, for at det ikke skulle oppstå noen forbindelser ut. Men så plutselig så var det ikke SS-soldater, men tyske politisoldater. Og da begynte vi å fatte et håp. Og så tror jeg vi må frem til, hva skulle vi nå, 7. mai. Da lå det noe rart i lufta. Og ut på, tidlig på formiddagen så ble plutselig alle celledørene slått opp, og vi ble bedt om å komme ut forbi. Det er vel på film sett hvordan de der store fengslene er, med galleri og sånt. Og da vi har kommet ut der på Midtbrua, der stod en tettbygd fyr, og plutselig, da vi var kommet til ro, så kom det: kriget er slut. Han presenterte seg senere, det var den svenske rikspolitisjefen Harry Söderman. Han hadde utdannet de norske politisoldaterne i Sverige, blant annet. Da var han. Og han sa at nå måtte vi oppføre opp med disiplin, så det ikke kom til å gå galt. Vi måtte love å gå tilbake på cellene, men celledørene skulle ikke bli låst. Så skulle han ordne med skyss, slik at vi kom opp til Grini før kvelden. Men om mellomtiden så måtte vi forholde oss svært rolig. Og så ba han om at en fra, ja det ble liksom sånne forskjellige galleriavdelinger, ville komme bort og danne en slags komité. Og det ble gjort. Og den komiteen, de kom til at hvis han bare kunne greie å få de kvinnelige fangene opp til Grini, ville vi ta sjansen på å være i fengselet natta over. Det var nemlig ikke før dagen etter for en skolebegynn. Men da brølte han opp: er ni tokiga? Askvig sitter enda kvar der borte. Han hadde rett og slett bløffet seg forbi både norske nazimyndigheter og tyskerne. En ren bløff. Så ble
Ja då, det begynte ganske straks, men jeg og Magnus var i grunn så interessert i, så jeg var i siste buss for å få med meg det som hendte der nede. For etter hvert så mjukna det opp. Det tok mye lengre tid for Sødermann å få ordnet med bussene. Så siste bussen, den gikk ikke for klokka 12 om 8, og den var, men etter hvert så ble det jo ikke det at den holdt seg på Selland. En var rundt og, vet du, treffte kjenninger, og gjorde kjenninger. Og derfor jeg tar en liten muntre historie. Jeg håndhelste faktisk på den tyske fengselsdirektøren før jeg gikk. Det var jo sånne, ja, sånn vel på 17. mai og vel så det. Vi var rundt og gratulerer håndhelse. Gratulerer med dagen, gratulerer med dagen. Og jeg treffte på en høy, kraftig kar i brun dress. Gratulerer med dagen. For meg er dette ingen stor dag. Jeg er direktøren. Og så skal vi komme tilbake til det med maten. For at den direktøren der hadde en finger med i spill, at vi slapp ut det, hever eventuelt tvil. Så kom jeg til å snakke med fanger som hadde sittet lenge der. Og når du gjorde da maten på slutten, så ille den var, han kalte det et mathus. Så han hadde åpenbart gjort forbedringer. Og ellers hadde jeg hatt han veldig mistenkt. Altså en SS-soldat som gikk med luene i sånn omtrent som billig soldat, og hendene i bukserommet. Det var ikke vanlig, men det gjorde han. Men nok om det. Ja, nå er du... Er det noen du ikke vil spørre noe da? Ja, det var spørsmålet. Hvor lenge du satt inne? Halvt år. Et halvt år, ja. Hva er det? Tonje. Om det var noen andre i din familie som også ble tatt? Ja. Det får vi ta ganske fort. Der hadde vi Magnus Uleberg, han var tatt før meg. Han var jo på Sonderabteilung. Så var det Harald Fare. Han var på Grini. Og så... Så var det å ta med andre. Der hadde vi Arnold Jostland var jeg inne på. Han kom seg unna. Han ble først arrestert, men han skulle da påvise våpenlagret som jeg hadde inne i Urdalen. Og når jeg var ute på ekspedisjon sånn, så var det hendene lenket før. Og så... Jeg snor der og så bak. Så hvis du ikke gikk snilt og greit, så rykte jeg bare, og så gikk du på Nåsa uten å gondale på. Men han fikk merkelig nok innbilde at han måtte noe, og det ble løst han inn i skogen. Og han gjorde et byks og stakk til heis og kom seg opp til fetteren sin på ytre Dåsvann, som fikk file av han håndjernene. Og han og Konrad Evensen og Øsken Dåsvann, de ble holdt skjult i en hytte på andre siden av Dåsvann.
några månader och kom så via över till Sverige. Och ja, och så var det en Asbjørn Litlebø. Han var telegrafist på stationen. Han kom på Grini. Nu är det ju då gott. Så minns han speciellt för dig på Grini, dig räknar med att Ego Magnus var på nummer 19. Men då vi inte kom upp så tror jag att de hade att vila utan Asbjørn Litlebø. Han hade väntat. Så han var där med en halv bøtte med risgrøt da vi kom upp på kveld. Hvordan var det å komme hjem igjen til Hånes? Kan vi si både og. Sjæle glad for de under som var skjedd, og med dårlig samvittighet for å være blant de som har levd når en traff släktingen till dig som inte kommer. Det var det skolkänsla hos alla, tror jag, upp genom tiden. Men det hade du inte grund till. Hæ? Du hade väl inte grund till att ha den skolkänsla. Nej, men du uansett så får du det. Ja. Varför ska jag vara bland de heldiga? Men hadde ikke dykket gjort det dykket gjorde, så hadde det kanskje vært enda flere som hadde omkommet. Ja. Men skal vi gi Dåsnes en klapp for at han er vært her? Jeg må gi deg en klapp for at jeg gidder å høre på meg. Tusen takk skal du ha. Det var flott at du kom. Det var hakket og dårlig framført. Nei, det var ikke dårlig. Noen pluss, tenker vi seg. Vet du hvor gammel han er? Nei, det vet vi ikke om. Det har vi ikke prekket om. Kan du ikke gjette? Ja. 79. Hva sa du? 79. Ja, tampen brenner. 79, ja, men jeg tror han litt mer enn det. Asnafi? 84. Ja, tampen brenner enda mer, tror jeg. Gjør jeg ikke det, Dåsnes? Hæ? Det tipper på hvor gammel du er. En satt jeg sagt 79, og en annen en 84, og så sier jeg at tampen brenner best på det siste. Hvor gammel er du? 82. Jeg tenkte det var hyggelig at noen sa 79. Nei, ikke det er flott å være 82 år og så huske alt dette og fortelle for dere. Han er litt dårlig i beinene, men han er helt toppen. Og så er det veldig viktig at dere som nå er unge kan huske de han nå har fortalt at sånn har det vært en gang i Norge. Og så at vi kan gjøre vårt for at ikke de blir slik mer. Ok, da må vi ha mat. Takk skal du ha, og så kommer vi inn på lærerommet, og så får jeg noe kaffe.